Hallo og velkommen til den årlige Oscar-duellen 2023. Det er kanskje første gangen, men den skal bli årlig. Jeg er Noah, det her er Anders, og vår spesielle gjest er da Elias! Hyggelig. Det Oscar-duellen går ut på da, er at meg og Elias skal tippe på alle kategoriene under Oscar-seremonien. Vi teller da poeng for hver rett vi får. Men når vi da får en feil, så får Anders straffe oss på litt diverse måter. Så may the best Oscar man do the job. Hva har du der? Best animated feature, Pinocchio. Her, altså. Nice. Ingen straff, ingen straff. My wife. Kan vi få my wife cut? Jeg forventet ikke dem. Neste nominasjon er Best Supporting Actor. Jeg har Kiki Kwan. Jeg har Everything Everywhere, og du har? Barry Keoghan. Yes! Fuck you! Neste kategori er Best Supporting Actress. Jeg har Kerry Condon i Banshees of Inisherin. Du har Stephanie Sue, baby. Damn! What? What? Prøv å ha pølsefinger, du da. What? And the winner is Pisken. No. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ok, ok. Ikke for rollen, denne. Slap. Slap og piss. Oh my god! Ok, okay, skal vi presente nå? Oh my god. Oh shit. I'm Carl Robin. Ah, nei, ta igjen litt hårdere da. Kom igjen da. Ah, fuck! Faen! Neste kategori er da beste dokumentarfilm. Jeg har Navalny, og du har? House with Splinters. Oh. Yes! Yes! Cinnamon. Cinnamon Challenge. Cinnamon Challenge. Ikke så bad. Har vi kanel, eller? Jeg tror det. Gå nærmere. Det var melk. Ok, beste live action short i kategorien. Jeg har The Red Suitcase. Lepipi. Lepipi. The winner is Chang. Chug. Åh, det er shot. Det blir ikke på å ta et shot, egentlig. Hopp i havet! Ja! Yes! Yes! Oh my god! Det er gøy! Vi promoter ikke alkohol på studenter. Oh. Ah, nice. Neste kategori er cinematography. Er da All Quiet on the Western Front? Elias. Bardo. Bardo? Oh, Bardo. Dope shout. Yes! Yes! Oh my god! Neste kategori er da make-up og hairstyling. The Whale. The Batman. The Batman? Ja. Yeah. The Batman. The Batman. The Whale. Ja. Tegning. Ja, ja. Tenk Bali selv nå da. Og neste kategori er da kostymedesign. Jeg har da Elvis. Everything Everywhere. Black Panther, Wakanda Forever. Oh my fucking god. What about Black Panthers?
Nei, det kan jeg si. Thank you to the Academy for recognizing the superhero that is Egg? Egg. Slap. Slap. Nate Moore, thank you both for your vision. Yeah. Og international feature. Jeg har ikke sett noen av dem, så tok Argentina 1985. Hæ? Jo, jeg har sett All, men jeg tror ikke den vinner. Nei, jeg har sett All Quiet. Blir det egg igjen da? Chug! Eagles shot! Kategorien er dokumentar kortfilm. Jeg har Stranger at the Gate. Bare en random ass film. Jeg har How Do You Measure a Year? Ja. Snøbad. Snøbad. Pilk! Pilk! Jeg synes det var så bad, egentlig. Nei, det er en sjokk om sånn milkshake, liksom. Pepsi melk med kulesyre. kategorien er beste animasjonskortfilm, og jeg har tatt av My Year of Dicks. An ostrich told me the world is fake, and I think I believe it. The boy, the mall, the fox, and the horse, and the egg. Egg, egg, egg! Oh, nice. Oh, jeg vinner på henne, ass. Egg! Åh! Hvorfor holder du igjen? Du... Shit! Simba. Sjukt. Shot. Neste kategori er da produksjonsdesign. Jeg har da All Quiet on the Western Front. Babylon. Babylon. Det var overraskende greit. Hadde du den? Ja, hadde ja. Straffen til Elias. Shot. Shot. Neste kategori er original musikk. Jeg har Babylon. Hva har du? Babylon. Dope. What? Seriøst? Straffen til Noah. Dope. Hva kan vi gi til han? Hva trykker vi for Elias? Snøbad! Få se det der. Teenage Mutant Ninja Turtles! Teenage Mutant Ninja Turtles! Teenage Mutant Ninja Turtles! Heroes in action! Det er det jeg har. Kategorien er visual effects, en eller annen å si Avatar. Det er så Avatar. Ja, det... Avatar 2, wow. Hvem så frikar? En kiss, hva? Ja, faen, det er noen annen som skal vinne, herregud. Peace. Det er min andre win. Kategorien er original screenplay. Jeg har Banshees of Inisherin. Jeg har Banshees of Inisherin. Oh, dope, dope, spennende. Wow! Seriøst? Screenplay? Screenplay? Min straff. Hopp i havet. Ja. Det er... Så vi begge to bare snur og hopper på havet. Ja. Imposter, ikke? Pilk it up! Ja. Med pilk, level pilk. Ja, lov. Det er vei jeg gøy. Ja. Kategorien er adapted screenplay. Jeg har women talking. All Quiet on the Western Front. Spennende, spennende. Åh, oh. Yes. Jeg ble pisk på meg. Pisk på Elias.
Ja. Litt, men det gjør vondt. Jeg vet ikke om du hørte lyd eller noe. Neste kategori er da beste lyd. Jeg har da All Quiet on the Western Front. Babylon. Babylon. Wow, shit. Straffebanen er tom. Så da blir det whippy whip. Whip. Den var så bad. Neste kategori er da beste sang. Jeg har NATO fra filmen RRR. Jeg har NATO fra filmen RRR. Hvis den ikke vinner, så blir vi begge to ganske lei oss. Jeg kommer til å gråte. Ja. Yes! Yes! De fikk en len. Det er så fortjent, ass. De fikk. Det er min tredje. Det er så fortjent, ass. Neste kategori er da beste editing. Elias, hva har du? Elvis, bare fordi at det var veldig mye editing, og det er det Oscars tror er god editing. Everything Everywhere All at Once. Everything Everywhere. Yes. Neste band over. Det hørtes ganske. Neste kategori er da beste regissør. Og vi har valgt 3, 2, 1. Daniels. Ja. Yes, sir! Who blir the best male actor? Hvem er du? Jeg har Brendan Fraser. Jeg er også Brendan Fraser. Fra The Well. Yeah! Det var sjankasset. Han gikk full med for acting og han sjankasset. Alle kan spise mat. True. Best actress. Jeg har Kate Blanchett. Jeg har også Kate Blanchett. Oh. Hangarskip. Hangarskip. Det er ikke noe hangarskip i meg. Ikke noe hangarskip i meg. Helt normal. Fuck, det er for dumt. Det er for dumt. Jeg tror jeg blir oversett. Wow, what? Wowie! Selv! Wowie! Det er så sykt! Wowie! Siste kategori er selvfølgelig best picture, beste film. Vi har begge Everything Everywhere All at Once. Yes. Yes, det er jo den som ligger an til å vinne nå etter å ha vunnet 6 priser så vant ikke vel. Everywhere All at Once. Yeah. Yeah. 20 Oscar wins Everything Everywhere. Helt, ja, helt. Ja, wow. 7 Oscars Everywhere All at Once. Yeah. Skal vi ha noen outro eller noe? Ja. Det var da den årlige Oscar-duellen 2023. Årlige? Jeg har vært Noah. Du har vært Noah? Jeg pleide å være Elias. Ok, som det kunne skje ut på Årneset, så er det is over hele. Vi har tenkt å bad der, men det har vært litt impossible nå. Så vi tar heller bare springer en lapp rundt i snøen ved siden av oss. Egentlig bare gnir oss rundt i kald snø på en mandagsmorgen klokka 5. Mandagsmorgen. Yes. Søk til søk. Oh, fuck. Help. Oh. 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 Oh.